leave them at all. Something now? Fint å ligge her I uværet Knud mens han raser på utsida av teltet og vi ligger trygt og godt her Stormen raser der ute igjen og han bare sover han sover seg gjennom hele stormen ja det litt kjedelig da ligger så mye inne